Velkommen til årets 17. mai-feiring. Og velkommen til vår nye familieplass, lekeborg, husker og mye mer. Håper vi har laget noe som mange kommer til å ta i bruk. Og at barn og voksne finner seg til rette i byparken og på Rådeplan. Dere er i alle fall hjertelig velkommen hit. For vi skal skape mye mer liv og røre. Vi skal bli synlige på kartet. Folk som Levi Henriksen bringer oss ut i verden gjennom sitt forfatterskap. Men vi må også bringe verden hit. Vi har jo egentlig alt. Her kan en leve det gode liv. Ha det trygt og godt. Og det er optimisme i lufta. Nasjonalitet, alder eller utseende. Alle skal like mye rett til å gå på skole, komme på sykehus og bli respektert for den man er. I dag er dagen man kan spise så mye man vil av pølser, kaker, is, godteri og ikke minst sukkerspinn. Før trodde jeg alt handlet om å spise pølser og kaker hele dagen lang og kjøpe gassballonger med prinser og prinsesser på. Og ikke minst se på russetoget og samle inn russekort. Men nå er jeg 11 år og skjønner litt mer av hvorfor vi feirer 17. mai. Barnetoget på 17. mai er kjent for å ha masse glade unger som går i tog. Både gutter og jenter. Før var det bare gutter som gikk i tog. Jenter fikk først lov til å gå i 17. mai-tog i 1889. Ikke med flagg, men med blomsterkrans. Helt til 1956, da ble jenter også spille i korps. Heldigvis har Norges lover utviklet seg, også etter 1814. 17. mai er dagen vi feirer Norge, men det betyr ikke at det bare er nordmenn som skal feires. Alle nasjonaliteter er jo selvfølgelig også invitert til festen, om det er polsk, tysk, russisk, afrikansk eller noe annet. Jeg tror det er viktig at vi tenker slik. Fellesskap er et viktig begrep her i Norge. Det betyr ikke nødvendigvis at det bare er vi som bor i Norge som skal ha et godt fellesskap. Det betyr også at Norge som land må vise fellesskap forståelse til andre land. Grunnloven har heldigvis gitt oss et fundament for fred. Vi er heldige som bor i et land der vi er flinke til å ta vare på hverandre. Det er jammen verdt å feire. Kos dere resten av dagen. Thank you.
dager, og derfor så ønsker vi å gjennomføre den formelle åpningen av området. Kongsvinger er heldige som har dette området midt i sentrum, og en stor, fin rådhusplass som kommer rommet hundrevis av mennesker. Men i løpet av et år er det flere hverdager enn dager med fest. Og de fleste dagene er rådhusplassen en stor, øde plass uten et eneste menneske. Byparken er en grønn perle midt i sentrum, som vi i liten grad oppholder oss i. Nå ønsker vi å fylle rådhusplassen og byparken med aktivitet og mennesker hele året. Omgivelsene vi lever i påvirker oss. Og kommunens hovedmål er å forsterke de gode følelsene. At vi alle skal føle at Kongsvinger er et godt sted å bo. At vi skal kjenne på følelsen av stolthet. At vi skal føle oss trygge. Og dette gjelder både for oss som bor her og de som kommer på besøk.